arrangementet som vi har som heter Bolig med noe attåt. Nå er det sånn at vi har spennende folk som er sammen med oss, som vi skal dele litt gode ideer med. Vi skal si litt om hva vi har av erfaringer, og vi skal også få til en god debatt. Så jeg gleder meg til denne seansen. Vi har hørt veldig mye om byggebransjen og hva som skjer nå når vi i forbindelse med at vi bygger alt for få boliger. Hvordan skal vi løse det? Hvordan skal vi løse det fremover? Det er ikke uten mening at jeg har tatt med to bilder her. Det ene som har et litt fokus på de eldre. Hvordan løser vi det at vi blir veldig mange eldre i løpet av veldig kort tid? Og det blir veldig mange færre unge. Og vi skal bo lenger hjemme. Og mange er enslige. Vi må ikke glemme det at mange er enslige, også når vi skal bygge. Det blir veldig dyrt å bygge, så vi skal komme litt inn på det. Det andre er nødt til å ta med. Jeg heter da Kirsten Leirås, jeg er leder av Ofoten og Midt-Troms Boligbyggelag. Jeg er også så heldig å være styreleder i Norske Boligbyggelag. Og vi i Narvik har fått VM i alpint. Det skal vi ha klart i 2029. Vi skal ikke bli en brakkeby. Vi har også en del grønn industri som er på tur. Og de som var her og fikk se litt i forrige runde, de hørte om hva er utfordringen i forhold til boligbygging og når det gjelder grønn industri. Det kommer en del utenlandske arbeidstakere. De vil kanskje bo på en litt annen måte. Det kommer en del ungdom som vil bo på en annen måte. Ja, den norske boligmodellen er veldig god, men vi må også løse fremover. Og vi begynner å få det travelt. Boligkooperasjon. Vi er 39 boligbyggelag rundt omkring i landet, og vi bygger i små byer og i store byer. I sentrale strøk, øst, vest, nord og sør. Og akkurat nå bygger vi alt for lite. Vi som alle andre boligbyggere. Men vi er en litt mer annerledes boligbygger. Vi bygger på en måte og har et litt mer langsiktig perspektiv. Og det er litt for at vi er et samvirke. Medlemmene eier oss. Så vi har tre formål. Vi bygger nytt. Vi skal forvalte det vi har bygd. Og vi skal ta vare på medlemmene våre. Og alt dette startet i hovedsak for de fleste i 1946. Da ble vi etablert masse boligbyggelag rundt omkring landet. Og etter hvert så bygde man opp gode sikringsordninger og andre ting som er trygghetsskapende, sånn at det gynner den norske boligmodellen. Vi gir den enkelte en mulighet til å være trygg i sin egen bolig. Og trygghet, det må vi ta med oss i det videre løpet. Trygghet er det viktige. Så er det sånn at i bærekraftsperspektivet så må vi ta vare på at 85% av byggene er allerede bygd. Det betyr jo ikke at de er perfekte. Nei, vi må ta vare på dem. Borettslag er en fantastisk mulighet. Det er ingen som blir å sitte i en generalforsamling i borettslag og si at i år, hva gjør vi i år? Jo, i år river vi. Nei, vi gjør ikke det. Vi sier, hva skal vi gjøre videre for å ta vare på borettslaget vårt? Det har noe mer enn tak og vegger og grunnmur. Det har også med det sosiale, det å ta vare på hverandre. Og vi skal se litt ulike modeller på akkurat det. Vi snakker mye om studentene, men jeg vil gjøre oppmerksom på at vi har også en gruppe som er før det. Vi har videregående skole, elever og lærlinger. I Narvik har vi jobbet veldig mye med den gruppa for å skape gode, trygge bokollektiv, der de jobber, der de er sammen. De lærer masse sammen. De kommer fra hele landet og er lærling, eller de går på videregående skole. De kommer fra veldig mange hjem, og vi har en god dialog for hele tiden å utvikle et godt og trygt boligtilbud. Så har vi den eldre gruppa. Og det er mange av de ulike boligbyggelagene som har bygd det vi kaller borettslag for eldre, for seniorer. Det er et fantastisk tilbud. Og etter 20 år så må jeg også si at det er fortsatt bærekraftig. Her er det sånn at prisen gjør at alle kan få muligheten til å bli en del av det. Det er masse fellesrom, det er sosiale aktiviteter,
det et felles opplegg mellom de ulike. Og jeg vil også si det at det ikke gjort for at boligbyggelagene gjør det her alene. Vi må gjøre ting i fellesskap. Vi har 140 stykker som står i kø nu på de 67 leilighetene, og alle bebodd. Men man eier sin egen bolig, man føler seg trygg, og markedet sier, og alle de eldre sier, dit vil jeg flytte. Vi må ha flere sånne. Så derfor så sier jeg, vi trenger en felles dugnad for å få til de tingene vi skal gjøre i løpet av veldig kort tid. Så Bente, vær så god, du fører ordet videre. Ja, nå maser jeg, fordi at jeg litt streng på tid i dag. Vi har ikke all verden tid, og vi har så utrolig mange spennende folk vi har lyst til å møte. Bente Johansen fra NBBL jobber med boligpolitikk, interessepolitikk, og jeg synes det er veldig spennende tema vi har om bofellesskap. Jeg har gledet meg veldig lenge til denne dagen å møte alle de spennende personene som jeg har fått lov til å møte her. Jeg har fått velge på øverste hylle, og alle sa ja. Så det er jo en ære at de hadde lyst til å komme og snakke med oss i dag. Jeg håper at jeg kan lære mye. Jeg håper at dere kan lære mye. Og at vi alle sammen kan være med på å dele både dere som er interessert i den type boliger og bo der, og ikke minst dere som jobber med å bygge den type boliger, eller kanskje er litt nysgjerrig på å bygge den type boliger. Kirsten, du har satt dagsorden. Mange boligbyggelag har jo jobbet med ulike typer bofellesskap, som du var inne på, mer eller mindre. Vi har ett boligbyggelag som har jobbet ekstra med bofellesskap, og kanskje også boliger, hvordan leve sammen. Vi har OBOS Living Lab. Velkommen, Søren Sæsjer. Du skal få lov å introdusere deg selv og det du jobber med. 15 minutter til disposisjon. Vær så god. Sånn. Mitt navn er Søren. Jeg jobber som daglig leder av OBOS Living Lab. Og jeg forteller ganske kort først om OBOS Living Lab, hvad vi er, for de som ikke kender til det. Men ellers så vil jeg gå lidt mere ned i de fund, vi har gjort i Living Lab, og det som temaet er her, hvordan vi kan få til nogle gode bofællesskab og nogle nye boformer. Så først lidt kort om baggrunden for OBOS Living Lab. Grunden til, at vi har etableret en Living Lab, og jeg kommer lidt tilbage til, hvad det helt konkret er, men det er først og fremmest de fem ting, som står her, nogle af de udfordringer, som branchen har. Der er en klimakrise, hvor boligbygningen har en stor effekt på CO2-udslip, blandt andet. Der er en urbanisering og økte boligpriser. Bokvalitet, hvad er egentlig god bokvalitet? Der er teknologi, som kan være både en mulighed, men også en udfordring. Og så er vi generelt en branche med ganske lange processer, hvor det at gå fra at teste ting til at få feedback og se, om det fungerer og implementere i nye projekter, er vældig, vældig lange processer. Så det er sådan en baggrund for, hvorfor vi i OBOS tænker, hvordan kan vi ændre på det? Hvordan kan vi bidrage til at løse disse udfordringerne? Og derfor etablerede vi for snart 3 år siden OBOS Living Lab, som helt konkret er en boligblok på Vollebæk i Oslo. Vi har 3-4 ytlejeboliger, hvor der bor rundt 50 personer, alt fra 1 år til 67. Der er barnefamilier, der er enslige, fraskilte, det skal egentlig spejle samfundet. Og de, som bor der, er på en ytlejekontrakt, og de er på en deltakeraftale, som vi kalder det, som kort fortalt betyder, at vi kan teste det, vi ønsker at teste. Så vi har her en unik mulighed for at installere ny teknologi, få feedback på, hvordan deleordninger fungerer. Og en af de ting, vi har testet her fra dag 1, er et bokollektiv. Så hele andre etagen i Living Lab'en er et bokollektiv. Der bor 8 mennesker, som deler på køkken og bad i lidt ylig grad. Så det, vi ønsker med OBOS Living Lab, det er at være en lidt innovationsarena for boligudvikling i storbyerne, og hvordan vi kan hjælpe med, at vi kan bygge bedre, billigere og mere bærekraftigt. Og det vi har jobbet med er egentlig vældig mange ting, som jeg sagde indledningsvis. Vi har jobbet med smarthusteknologi, vi har jobbet med deleordninger, mobilitet og mange andre ting. I dag skal jeg snakke om disse to tingene, så fælles areal generelt. Hvordan får man til et bra fælles areal? Hvad har vi indsigt der?
Og så på bokollektiv konkret som en ny boform. Det kan jeg komme litt tilbake til hvor nytt det egentlig er. Bokollektiv er jo, kan jo egentlig være litt sånn 70-tals greie. Men i hvert fall måten som vi tenker det på nå, ser vi som en ny boform. Og hvis vi starter med fællesarealerne, de som hørte min forgænger, Ingemund, snakke sidste år, og har kanskje hørt lidt om dette før, så derfor går jeg sådan lidt rest igennem de læringer, vi har på fællesarealerne. Men fællesareal kan jo have mange funktioner og kan blive udformet på mange ulike måder. Vi snakker meget om, hvordan kan vi få til gode fællesarealer. Vi har fundet 9 konkrete tips, som vi anbefaler, som vi har fundet ud sammen med beboerne, som må til for, at et fællesareal faktisk får en værdi. Det første er, at det skal dække daglige behov, så det skal være, der skal være funktioner, som faktisk bygges. Vi har et fælles vaskeri i Living Lab for eksempel, så det er sådan en veldig tydelig defineret funktion for et rum. Så de store åbne arealerne, hvor det er vanskeligt at skønne, hvad er det præcis, jeg skal bygge dette rummet til, har vi erfaret fungerer mindre bra. Der skal være en funktion, som egentlig er mere vigtig end størrelsen. Så igen, de store, svære fællesarealerne er ikke nødvendigvis de mest værdifulde. Det er mere de, hvor der er en veldig tydelig formål med rummet. Og det går jo også lidt på lønsomhed egentlig, at hvis vi kan bygge mindre, men mere værdifulde areal, så er det mere lønsomt for udbyggerne, og har jo selvfølgelig også en positiv klimaeffekt. Zoneinddeling, som jeg skal komme lidt tilbage til. Det at kunne skærme sig, både visuelt og med tanke på lyd, at man ikke man kan gøre ulike ting på samme tid i et fælles areal, har været en vigtig læring. Vi startede i Living Lab med igen disse veldig åbne, som på billeder ser veldig fine ud, men i praksis er lidt vanskelig at få til. Vi ser, og det er sikkert også kulturelt, i hvert fald i Nordic, og sikkert også i Danmark, hvor jeg kommer fra, at man ønsker lidt mere privatliv, og man kanskje ikke er så komfortabel med at gå ud i et stort fællesareal og være vældig på. Lokation, hvor placerer vi fællesarealerne? For eksempel fællesvaskeriet hos os ligger på Bakkeplan i et vældig fint lokale, som egentlig kunne blive brugt til andre ting, hvor et fællesvaskeri ofte er noget, man har tænkt, man hjemmer lidt væk i kælderen. Akustik og støj. Man skal tænke på, at dette er ikke noget, hvor en eller to personer skal opholde sig. Det er kanskje noget, hvor 40 eller 50 personer skal opholde sig. Så man kan tænke det lidt anderledes end en bolig. Hygiejne og organisering. Hvordan fungerer det egentlig i praksis? Hvad er reglerne for, når jeg bygger et fællesareal? Må være veldig tydeligt defineret, igen for at undgå konflikt. En sømløs booking. Og det at have tryghed, som går sådan helt konkret egentlig på låsemekanismer for eksempel. Hvordan skærmer man, så man er sikker på, at de, som bør kunne komme ind i fællesareal, kan komme ind, men ikke andre, igen for, at det er en tryg ramme. Og det sidste, design for samtidighed. Altså det, at vi har et fælles køkken, betyder ikke nødvendigvis, at vi lager mat sammen. Vi lager mat ved siden af hverandre. Og det kan være en social setting, men det er det store fælles måltid, hvor det er sådan one big happy family. Det er kanskje ikke det, der er behov for, i hvert fald på den målgruppen, som vi ser på. Så skal jeg snakke lidt om Bokollektiv som et konkret initiativ. Vi har nu gået ud for salg, og nogle af overskrifterne, som der ser her, med rum i et bokollektiv på Ylven i Oslo, som vi skal til at sælge. Og der har vi taget den indsigt, som vi har genereret og jobbet med i snart 3 år nu på Living Lab, og omsat til et konkret projekt. Så det er egentlig det, vi ønsker at få til. Teste ting i sådan en liten skala. Hvad fungerer, hvad fungerer ikke? Og tage den indsigt og løfte ud i et konkret projekt, som nu er under bygning i Oslo. Og det skal jeg fortælle lidt om, hvordan vi har fået det til, og hvilket koncept vi ser for os kan være et attraktivt projekt i boligmarkedet. Der har været 6 overordnede områder, vi har jobbet med, hvor fysisk udforming er jo lidt det, jeg snakkede om med fællesarealerne, som er typisk det, man fokuserer vældig mye på. Planløsning, belysning, akustik, og det er vældig, vældig vigtigt, men det er et element af mange, som vi må have på plads. Jeg kommer lidt tilbage til det. Jeg har en plantegning med, så det bliver vældig konkret, men en læring for os har været, at det er ikke nok bare at have en fin planløsning og en bra indretning. Der er mange andre ting, som også skal på plads. For eksempel det juridiske.
Hvordan får man til å selge et rom i et bokollektiv som i øvrigt er del av 6 bokollektiver, som i øvrigt er del av et større prosjekt med seniorboliger og ordinære boliger? Og uten at jeg skal gå veldig i detaljen på det, så har vi måttet gå en hel del runder på det. For hvordan får vi egentlig det til? Hvordan selger vi et rom med tilgang på fællesareal i eget kollektiv, og så fællesarealer for hele prosjektet? Kort fortalt så bygger vi Bodilslagsmodellen, fordi vi mener det er det, den er best egnet for å unngå hyblifisering og unngå at det blir litt sånn skremmebildet på et bokollektiv. Det er det der sikrer et godt bomiljø over tid. Community har vi kalt det spor vi også har jobbet med, som går på hele onboarding og hele det sosiale, som jo selvfølgelig også har noe å si for fysisk utforming, men hvordan kan vi legge til rette for at de som skal flytte inn her, de kommer til å trives? Samtidig som dette skal være skalerbart. Hvis Obos gikk inn og drev med matchmaking og konfliktløsing og arrangeret filmkveld og gaming nights og whatnot, så hadde det ikke vært en skalerbar modell for oss. Det er veldig viktig for oss at det vi setter i gang nå, det skal kunne skaleres opp, og det skal være noe folk har råd til å betale for. Så hvis vi gikk inn og slengte på masser av tjenester her, så kunne vi sikkert få til et veldig fint prosjekt, men vi vil aldri gjøre prosjekt 2, 3 og 4. Så vi skal finne en modell som er kommersiell skalerbar. Så er der interiør og teknologi. Der har vi partneret opp med veldig flinke folk fra IKEA, så de rom i bokollektiv vi selger nå er fullt innrettet. Det er interiøreksperter fra IKEA, der har stått for den del. Og vi skal nå til å teste KI-baseret hvitevarer fra Samsung, robotstøvsuger og den type ting. Hvordan fungerer det i et bokollektiv? Så er der hele konseptutviklingen. Altså, hvordan priser vi dette? Hvem er dette for? Hvad er den målgruppen mest interessert i? Der har vi forsøgt at være veldig spidset på, og det kan vi sikkert komme tilbake til, når de andre også kommer op. Hvad er den målgruppen, som vi udvikler bokollektivet for nu? Jeg tror ikke, der er sådan one size fits all, hvor bokollektiv, det er absolut, det er altid sådan, du lager et bokollektiv. Det fungerer for den målgruppen i det stryk i Oslo. Hvis vi havde været i en anden by eller et andet område til Oslo, så kanskje vi havde gjort nogle andre valg. Både med tanke på behov, betjeningsevne og så videre. Så det har været en veldig viktig del, at vi faktisk skjønner, hvem er det, vi utvikler for. Og den siste delen her, drift og forvaltning, som vi helt sikkert også kommer tilbake til. Hvordan skal dette leve fremover? Fordi vi skal jo ikke leie ut, vi skal selge, og så skal det egentlig ha sitt eget liv, forhåpentlig de neste mange årene. Så hvordan kan vi legge til rette for, at dette blir en suksess, både til de, vi selger til, og de selger videre til, og neste generation i de bokollektivene. Litt kort omkring det fysiske. Nu er der sikkert mange, som er interessert i, hvordan ser dette ut. Den tegningen til højre til venstre er det sådan, som bokollektivet i Living Lab ser ud. Og hvis der ser de fællesarealerne, som er markeret med lilla, som er et fælles køkken og en hakke og en fælles stue, så er det sådan en typisk måde at tænke bokollektivet på. Vi har nogle centrerede fællesarealer, og så bor folk rundt de. Det vi har gjort på Ylven, det er egentlig at sprede det mere ud. Så vi har for eksempel et fællesareal her nede i nederste højre hjørne, hvor der er et bibliotek. Så det vil sige, at du kan sitte der. Det er et fællesareal, men du kan sitte der, og du kan lukke døren, og så være egentlig for dig selv i et fællesareal. Det klarer vi ikke helt at få til i generation 1 af det, vi har jobbet på, for eksempel. En anden ting, som vi også lærte, det var, at der må være en bufferzone, sådan vi kalder det en semi-privat zone. Så når du går fra eget rum ud i et fællesareal, så kan det være lidt afskrækkende, hvis man går direkte ud og så skal forholde sig til masser af andre mennesker. Så nu går jeg lidt over her. For eksempel disse to har en sådan sansehakke her, som er designet til, at det skal være stillezone, før du går ind i fællesarealerne. Her har du en gang ved det øverste her, og den nederste her i venstre hjørne har du også en gang ind til fællesarealerne. Så du slipper denne sådan blotte overgang mellem det private og det offentlige, holdt jeg på at sige, det fælles. Så tilbage til de læringer, vi gjorde på fællesarealerne, så er det egentlig omsat til praksis. Altså, hvor skal vi ligge rummene? Hvordan skal vi designe fællesarealerne? Er veldig, veldig vigtigt for at træffe på målgruppen. Der er også lidt ylig grad af deling. Nogle har ikke et bart, andre deler på et bart, 2 og 2. Det er selvfølgelig noget med pris at gøre, men det har også noget med villighed til at dele. For nogle er det en grej løsning, og for andre har man lyst til at have et eget bart og do. Så det er nogle af de læringer, vi har gjort, som vi har omsat til praksis. Ja, vi kunne snakke masser om de valg, som er gået ind her, men det er sådan nogle af de vigtigste tingene.
Oi, der mangler litt her, kan jeg se. Det jeg skulle si her, det var at... et sånt prosjekt som dette treffer egentlig på alle de tre punktene som jeg sa innledningsvis, altså det å bygge bedre, billigere og mer bærekraftig. Det er bedre. Der var et sitat på det neste slide fra Plan og Byg, som har godkjent dette, og der ser de konkret at dette er en bolig med særlig høy bokvalitet. Og det har vært veldig viktig for oss, og selvfølgelig også for planmyndighetene, at dette ikke blir hyblifisering. Det blir ikke en lav standard. Det er faktisk en veldig høy bokvalitet, og det har vi Plan og Bygs ord for. Det, at det blir billigere, der var et sitat fra Ingen, min kollega i Obus, som siger til Aftenposten, at det bliver billigere, end du ellers kan få en bolig for i Oslo. Så vi har ikke de konkrete prisen ændret, men det bliver billigere end alternativet. Og det sidste, bærekraftigt, vi bygger mindre her. Der er et køkken til fem mennesker, og ikke fem køkken. Og vi kan også på det sociale modarbejde ensomhed, så det er både bærekraftigt med tanke på ressourcer, økonomi og det sociale. Så det var det, jeg ville fortælle om. Du kan bare stå der. Ja. Ja. Tusen takk skal du ha, Søren. Veldig mye interessant her som vi kunne snakke mer om, og det skal vi faktisk gjøre, så du kan faktisk bare bli stående. Jeg har lyst til også å få opp dere andre som jeg har invitert, og jeg ønsker dere i den rekkefølgen først Jørgen Stavrum fra Solon Eiendom. Du er først og fremst blitt utfordret til å snakke om Vindmøllebakken i Stavanger. Det er vel et av Norges mest omtalte bofellesskap, men dere jobber også med annet som vi har lyst til å høre om. For det andre, Anders Håvik fra Selvåg Plus Service. Dere har jo veldig lang erfaring med deres konsept Selvåg Plus, det som du er villig til å dele med oss. Veldig bra. Det som har kommet inn i senere er jo litt mer teknologi for å få dette til å fungere. Og Christian, vi har invitert Heime til å snakke om en app som brukes for å få til det sosiale. Og det jeg ser av hjemmesidene deres, så blir det omtatt Heime leverandør av gode nabolag. Og det høres jo veldig spennende ut. Til slutt, vi har også ikke minst med Geir Jonny Ringvold fra JB Uggland. Lokal alibi? Nei, ikke alibi. Dere jobber med veldig mye spennende prosjekter. Alle dere fire nå skal få 3-4 minutter, har jeg gitt dere, til å presentere det som er helt spesielt ved deres løsninger og konsepter. Og etterpå så har jeg sånn cirka 1000 spørsmål til dere, og så skal vi se om vi ikke får til en samtale også. Og Kirsten, jeg vil gjerne ha med deg også, du kan jo komme opp da vi setter i gang. Men da begynner vi med Stavrum. Vær så god, Jørgen. Ja, takk. 3 minutter til å fortelle om Vindmøllebakken. Det fortjener kanskje litt mer enn det. Men jeg skal prøve å gi dere et lite glimt av hva det er for noe. Det er et samarbeidsprosjekt mellom Solon Eiendom, Helen & Hard Arkitekter og Gaining by Sharing. Det var vinneren av byggeskikkprisen i 2020. Det er 40 leiligheter i Stavanger med 500 kvadratmeter fellesareal. Ligger godt integrert i småhusbebyggelsen i Stavanger. Og ganske tett utnyttet, ganske, hva skal jeg si, det har tatt mye flate her. Og det vil jeg si, prosjektet har blitt til sånn egentlig med god hjelp fra Stavanger kommune. Veldig viktig å ha med seg kommunen når du først skal begynne å utfordre litt sånn fastlåste regimer, for å si det på den måten. Det prosjektet her har fellesarealer på ulike nivåer. Det største er selvfølgelig i første etasjen i forbindelse med inngangspartiet. Men du finner også små zoner i etasjen oppover, og også på taket på den, kan si, beste beliggenheten. I det prosjektet her så er det viktig å få, Søren var litt inne på det, men at det skal ligge i forbindelse med inngangspartiet. Du skal på en måte se hvor folka er ganske kjapt. Du kan velge selv om du tar deg en prat, eller om du går direkte inn til leiligheten. Her er det så romslig at det føles ikke påtrengende. Ingen som reagerer om du bare går rett forbi eller. En sentralt plasserte fellesareal har vært en driver i det prosjektet her. Men også det der med at folk har akseptert, kan si, gjennom egentlig den gaining by sharing-prosessen med en ganske heftig brukermedvirkning i tidlig fase, lenge før salgsstart.
der det har vært måttet blitt gitt en aksept for at du skal bo på litt mindre areal og heller gi da mer til fellesskapet. Så her er det kompakte leiligheter som liksom kretser rundt et felles areal. Jeg kan si at dette er ganske selvsagte ting nå, men den prosessen her ble startet i 2010, og prosjektet ble overlevert i 2019. Så det, om ikke banebrytende, så hadde det i hvert fall ja, gitt oss masse inspirasjon til videre satsinger i hvert fall. Her er det største fellesarealet. Det kan bli brukt til både aktivitet og selvfølgelig felles middag. Du kan oppsøke fellesarealene til egentlig din aktivitet som en forlengelse av leiligheten din. Men det hovedpoenget er jo det fellesskapet. Og det at du har attraktive arealer som du kan benytte utenfor leiligheten din. Bare kort hva vi tar med oss videre. Medvirkning er viktig, men på riktig tidspunkt. Det er ikke ofte at vi har, dette er jo et pilotprosjekt, har muligheten til å gjøre medvirkning på så tidlig, eller så tidlig fase som vi har gjort her. Viktig med at dette er noe som mener vi i hvert fall, at det skal være beboerstyrt, men det trenger starthjelp. Og så er vi ekstremt opptatt av å finne riktig størrelse på de fellesarealene, sånn at du kan få en effektiv drift og en akseptabel felleskostnad for de som skal bo der. Da tror jeg nesten vi får ta resten. Bare skal si 10 sekunder til. Ja, ok, 10 sekunder, hallo. Fordi vi tar med oss de erfaringene her, og så lanserer vi nå et nytt konsept fra Solon, som heter Solon Neste. Det handler ikke bare om ett prosjekt, men det handler om en portefølje av prosjekter, som vi lanserer nå, skal komme, det rekker jeg ikke å presentere nå, men vi er allerede i gang på Søndre Tåsen, som blir neste prosjekt ut. Takk skal du ha. Vi kan snakke mer om det i samtalen etterpå. Anders, vær så god. Seinborg pluss. Ja, først og fremst takk for invitasjonen. Veldig hyggelig å kunne ta del i en viktig diskusjon. Bofellesskap og sosiale boformer er jo noe som har opptatt Selvåg i lang, lang tid. Det å oppsummere vår erfaring over 20 år på 3 minutter er jo ganske utfordrende. Men vi skal ta høydepunktene da. Selvåg pluss service er jo en del av Selvåg bolig. Vi har jo ganske lang erfaring. Plussbolig-konseptet har vært i markedet i 20 år. Vi har 16 prosjekter som er i drift, og vi har produsert drøyt 2000 plussboliger. Så vi har ytterligere 1000 under utvikling, både i Norge og Sverige. Og så var vi på å utfordre på hva er det som skiller oss ifra, kall de andre konseptene i markedet. Noe av det viktigste er at vi er aldersuavhengige. Og det er en klar internasjonal trend at man må nå, for å nå og løse en del av disse på en måte bærekraftsutfordringene som vår bransje skal løse, så er det å tenke mangfold. Vi er veldig tydelige på at vi skal ha 3 generasjoner under samme tak. Vi må tenke litt sånn tilbake til generasjonsboligen, hvor de unge kan hjelpe de eldre, og de eldre kan ha en kunnskapsoverføring til de unge. Videre er det jo, som vi allerede har hørt fra Søren, altså fellesarealene er veldig, veldig viktige. De tingene som er nevnt er viktige. Vi leverer mellom 300, 400 og 500 kvadratmeter i hvert prosjekt som er dedikert til fellesbruk. Det er da treningsrom, selskapsrom, kjøkken, møterom, hotellrom, bibliotek og en rekke delefunksjoner som vi legger inn i konseptene. Nå er det jo selvfølgelig viktig å nevne at vi jobber generelt med store prosjekt. Og det gir jo at vi må tenke litt annerledes. Et typisk plussboligprosjekt er mellom 100, 200 og opp til kanskje 300 boliger. For at dette skal være bærekraftig over tid, så trenger vi en litt annen organisering av dette konseptet vårt. Og da kommer vi kanskje til det vi er mest stolt over, og kanskje det viktigste for at vi har lykkes med dette gjennom disse 20 årene, det er at vi har egne ansatte. Vi kaller det vertskap, som er dedikerte servicepersoner, som er ansatte i hvert prosjekt. Vi har nå en stab på drøyt 20 personer, som er håndplukkede, dedikerte personer, som er til stede i loungen, forvalter dette, skaper samhold, skaper sosiale møteplasser, og får konseptet til å bli solid og langsiktig og trygt. Og det er kanskje det som skiller oss mest fra de andre.
Det ikke tilpassningsdyktig for alle, men i store prosjekt, både markedsdybde og både muligheter, så mener vi det det viktigste for vår vei videre. Da. Okay. Ja, vær så god, Kristian. Ja, Heime et community-selskap som spesialiserer seg på det å organisere og drifte fellesareal. I tillegg til dette så har vi en kjernesak i det å skape gode nabolag. Det vi har klart på den reisen som jeg skal vise dere nå, er å digitalisere resepsjonisten, gjøre det billigere for beboere å ha det, den kvaliteten de skal få her. Og hvis man har en resepsjonist, er det en forlenget arm. Det dere ser foran dere nå, det er grunnmuren i det å skape et godt nabolag. Dette er fremtidens boform. I dag så har vi rundt 25 000 boliger på veien, over 100, boliger, nei, 100 prosjekt som i drift, som vi har fått den erfaringen fra. Og de fem tingene her har en rød tråd, og det er å skape tilhørighet. Så sosial bærekraft i ett ord er tilhørighet. Nummer en, som vi har vært inne på her tidligere, er at det må være en utrolig lett plattform å forstå. Det skal være lett å ta i bruk alt som prosjektet tilbyr. Det betyr at du må ha alt på en plass, og det må være tilrettelagt for alle kjøpergrupper. Se hjemme så har man tre trykk for å boke en ting, uansett om det er bil, selskapslokale, drill, hva enn du skal ha for noe. Har du lært det en gang, har du lært det på alt. Vi har eget låssystem, eget betalingssystem, så du vet hvor du finner hele reisen din. Det neste er jo det som vi skal prate mye om her i dag. Kampsaken vår er jo det at man skal ha tilhørighet der man bor. Det skal være lett å møte naboene, sosiale aktiviteter. Så når man har alle disse flotte fellesene vi prater om, så har vi en reise vi begynner med ganske tidlig, som gjør at det blir lettere for folk å møtes og ha hverdagsgleden i prosjektene sine. Eller de store tingene, eller private ting. Det tredje er jo det at man knytter inn det som i nærmiljøet på en veldig enkel måte. Det kan være bakeri, kafé, kulturhus eller hva enn det for noe. Som beboerne selv har etterspurt og ønsker å ha. På den måten så får du også sentrumsgulvet rett inn i lomma. Så har man det med hjelpsom nabo, som er en god inspirasjon fra Obo som står her, med det å tilby hjelp og spørre om hjelp, hvis du trenger det og når du har behov for det. Spesielt populært blant mannlige pensjonister faktisk. Man ønsker å få tilbake litt identiteten etter at man har gått av arbeidslivet. Delingsøkonomi. Vi organiserer alt da fra bildeling og altså parkeringsorganisering og alt det som skal være der, utifra hva beboerne selv donerer, eller som man legger til rette før de flytter inn. Sist men ikke minst, så skal det ikke være mer arbeid å bo i et prosjekt med fellesareal. Så når vi snakker om styreverktøy, så snakker vi om at det skal være lett å organisere og drifte alt det prosjektet har å tilby. Det er også en fantastisk plattform for kommunikasjon, og man samler alt på en plass. Så igjen, rød tråd er å skape tilhørighet. Det dere ser foran deg nå er vært veldig heldige og fått lov til å vise fra prosjekter som i drift. Dette er sosial bærekraft i praksis. Dette er måten folk ønsker å bo i dag og i fremtiden som kommer nå. Og her ser man alltid fra beboere selv arrangerer. Mens vi prater her nå, så er det hundrevis aktiviteter som skjer i landet fra Kristiansand til Tromsø av de som bor der. Og det er den viktige faktoren. Alt fra utekino, drivhus, altså har du grønne fingre i lære deg drivhus, champagneskole, ølsmaking og masse, masse mer. Siste jeg skal si, eller 30 sekunder her, er jo det som veldig viktig for oss, er dette med tradisjoner. Du skal huske at du vokste opp i prosjektet. Og faktisk noen av våre beste prosjekt er kombinasjonsprosjekter, der man har rekkehus, leiligheter, eller at du har med velforeninger. For da får du med barn, og du får med de som i litt eldre kjøpegrupper. Det blir en fantastisk synergi i nabolagene. Takk skal du ha, og vær så god, da kan du fortsette, Jonny. Ja, takk for det, og som det allerede ble sagt, så er mitt navn Geir Jonny Ringvold, og jeg er leder i JB Ugland Eiendomsutvikling. JB Ugland Eiendom jobber både med bolig og med næring. Vi holder til på Sørlandet og i de største byene, Kristiansand, Arendal, Grimstad, og har kontorer i Grimstad. Vår visjon er stolthet i å utvikle, og tradisjonelt så har vi jo hatt veldig fokus på å levere gode tekniske bygg med høy kvalitet, med miljøvennlige materialer, lang levetid, vedlikeholdsvennlig og attraktive utoppholdsarealer. Men den har jo, og det sjekker egentlig av både i forhold til miljø og bærekraft og økonomi og bærekraft. Så har vi manglet den siste biten, litt fokus på den siste biten, som er sosial bærekraft. Og vi i Ugland ønsker også å skape et fundament for det gode naboskap før innflytting.
Og i den forbindelse så har vi tatt i bruk Heime, den nabolagsplattformen som Kristian akkurat presenterte. Og det har vært et godt samarbeid, ingen ulempe at han er fra Arendal. Vi har brukt Heime i Kanalbyen, et større prosjekt, samarbeidsprosjekt i Kristiansand. Vi har brukt det på HIS i Arendal, som er et prosjekt i egen regi. Der kommer det et byggeprosjekt 2, og vi har planer om å bruke det på Tangen Allé, et større prosjekt i Arendal. Dette er HIS Brygge. Prosjektet er der. Det er 34 boenheter, sånn at det er ikke kjempestort, sånn at vi har ingen felles oppholdsareal, men vi har to store felles rom, delrom, og ellers en attraktiv beliggenhet. Litt over et år etter salgstart så fikk vi anledning til å kjøpe resten av eiendommen. Det gjorde til at vi har nå et prosjekt 2 med 32 boenheter. Det som jeg har lyst til å si er at vi har veldig attraktive utearealer. Vi har et båthus med tilhørende brygger, fellesbrygger. Vi har en champagnehage. Vi har strand, og frem til i dag så har den stranden vært helt privat. Det første vi gjorde når vi kjøpte, da hadde vi jo allerede solgt dette prosjektet, men det første vi gjorde når vi fikk denne eiendommen, det var å tinglyse en rettighet på at de beboende der som allerede hadde kjøpt, også skal få lov til å bruke den stranden. Sånn at den stranden som frem til i dag har vært privat kun til en egen familie, blir i fremtiden brukt av 70 leiligheter. Så det er sosial bærekraft i praksis, synes vi. I tillegg så er det et båtanlegg på 100 båtplasser som er til salgs. Så er det litt om prosjektet HIS Brygge. Og så bare 3 måneder etter salgstart så hadde vi det første heimearrangementet. Det hadde vi den champagnehagen som jeg nettopp viste. Og vi hadde musikk og mat og drikke og informasjon både fra Heime og fra oss som utbygger. Og med det været så lå jo alt rette for at det ble en hyggelig seanse. Da hadde vi solgt mellom 50% og 60%, så det var jo ikke utsolgt på det tidspunktet. Men det var veldig positivt mottatt, og halvannet år etterpå så hadde vi heimearrangement nummer 2 med pizzakveld med forutgående befaring på byggeplass. Altså en tidlig fase. Vi hadde på høsten stiftelsesmøte med informasjon, sånn at de 3 treffpunktene der gjorde at beboerne fikk en veldig god fellesskapsfølelse og trygghet før innflytting. Overtagelse var i begynnelsen av desember. Heime blir mye brukt, også før innflytting. Allerede på det første møtet 3 måneder etter de har kjøpt, så har de fått en bruker til Heime, og vi ser at det er mye brukt, og som dere ser her på det utsnittet som vi har, så snakker de om at boccia-banen er åpen, de skriver noe om elsykkel og mating av svaner og ender, så det fungerer. Det er en enkel og grei informasjonskanal, både for utbygger og for beboere. Og det som utbygger, så synes vi jo det med at du kan ha FDV-en digitalt som følger boligen din er ekstra kjekt, og der kan han jo legge til vedlikeholdsplaner for drift av boligen. Delerom er mye brukt, og da er det først og fremst verktøy og utstyr til barn, redningsvester, barneseter og sånne ting som er mest attraktivt. Så hadde vi planlagt, eller Heime hadde planlagt julegrantenning. Det kom for nært på innflytting, men det er jo et veldig godt arrangement som man kan ha oppe når jul da. Beklager, men nå er vi nødt til å stoppe. Vi har så mye spennende å si. Du skal få lov å komme tilbake og gjøre deg ferdig i løpet av samtalen. Kirsten, kan ikke du komme opp? Så jeg tror vi stopper der, og så fortsetter vi sammen. Dette er vårt neste prosjekt. Ja, flott. Tusen takk skal dere ha alle sammen. En applaus til dere alle. Nå skal ikke jeg forsøke å oppsummere alt det dere har sagt, fordi det tror jeg ikke går an. Jeg tror oppsummeringen blir at her er det utrolig mye forskjellig, så bofellesskap og dele, det er ikke en løsning, det er veldig mye variasjon.
Så det tror jeg vi bare kan konkludere med. Men det eneste lille fellesnevneren jeg sitter litt igjen med, det jo faktisk det gode gamle borettslaget. Vi jo litt tilbake til der vi var med fellesvaskeri, kanskje litt mer sosialt, men alt i alt dele forskjellige hageredskaper, og så videre, og så videre. Så ja, kanskje vi litt tilbake til det gamle borettslaget. Nå vi en gjeng både her i salen på stream og her, ikke minst her oppe, som heier veldig på deleløsninger, fellesarealer, ser de sosiale løsningene som og bærekraftige løsninger vi definitivt trenger fremover. Men jeg har lyst til å også ta opp at det jo noen menn. Det jo ikke uten grunn til at jeg jobbet i Husbanken i 1991, og var blant annet med på en rapport som het Boliger med noe attåt. Dessverre den rapporten litt for i tiden fortsatt. Vi trenger mange, mange flere gode løsninger, og jeg tror mange av de innspillene dere har kommet med betyr at de neste 30 årene så skjer det litt mer enn det har gjort i løpet av de 25-30 årene her. Så det håper jeg virkelig på. Men vi ser jo at vi har noen som jobber mot oss, en bekjent, visste om Frisgate 7 og bofellesskapet der, og var ute etter en bolig. Megleren reklamerte ikke noe som helst der med at det et bofellesskap. Hun visste at det var her jeg vil bo. Hun gikk og kjøpte boligen og visste at hun kjøpte et bofellesskap, men stod ingenting i reklamen for boligen om det. Så vi har litt å jobbe mot også, så det skal vi også komme litt inn på. Jeg tenkte vi skulle begynne litt med arkitektur og bygge. Du var en del inne på det. Flere av dere andre også snakket litt om hvordan vi bygger og hva skal til for å få dette med fellesskap og deling til å fungere. Så jeg så jo at det var litt forskjellige løsninger her. Det noe av dere, hvis vi tar utgangspunkt i det du sa, dere har jo også utviklet dere i OBOS fra dere startet til dere nå skal over på noen spesielle løsninger på Furuset, og som dere har tatt med dere. Selvåg har kanskje en litt annen løsning, så jeg vet ikke, har dere noen reaksjoner på det som Søren kom med? Og spesielt det om arkitektur da. Ja, så hvis vi snakker om arkitektur i forhold til dette serviceområdet som vi benevner fellesarealet dedikerte konseptet, så har jo vi tatt læring i de 20 årene vi har holdt på. Altså vi ønsker jo å nå en ganske bred aldersgruppe. Vi har de som er unge og aktive som har sitt behov, vi har de eldre som har sitt behov. Vi ser at det et større behov for møterom og fellesareal til hjemmearbeid, coworking. Det prøver vi å implementere. Treningsfasiliteter er veldig viktig. Så de treningsrommene i vårt prosjekt utvider vi. Nå er vi snart oppe i 100 kvadratmeter som en standard med toppkvalitet, sånn at de virkelig kjenner at de får noe igjen for det. Men det som er veldig viktig er jo denne bærekraftselementet, at hvis du definerer og utvikler gode serviceområder, så kan de også kjøpe en mindre leilighet. Og da får vi inn et økonomisk element her, som er veldig viktig å få frem. For det ene utelukker ikke det andre. Vi har hørt mange gode alternativer her, og det er ikke en fasit, men i hvert fall vår erfaring er at du må legge klokskap ned i dette, og definere det og utvikle sånn at det gir nytte, og at kunden vår kan velge en litt mindre bolig, og nyttegjøre fellesarealet på større grad. Ja, jeg veldig glad for å si det, for at jeg ser det at vi det gode gamle borettslaget. Vi har i veldig mange år bygd både med ekstra vaktmesterleiligheter, leie ut, overnattingsrom og så videre. Så begynte vi en periode å bygge veldig lite fellesareal. De siste 4 årene med den enorme kostnadsutviklingen som har vært, så ser jeg at medlemmene våre sier helt klart, vi trenger leilighet. Vi trenger ikke 3 soverom. Vi trenger 1 soverom. Er det et gjesterom med muligheter? Så jeg tror folk er blitt ganske bevisst på pengeboka nå, og vi ser at markedet begynte å etterspørre, og det er veldig godt, for da ser jeg at vi beveger oss fra litt mindre leiligheter, og vi legger til rette for gode fellesrom som må være stor nok og ha en veldig god kombinasjon. De skal være attraktive, og så videre. Så det er veldig mye bra i det som skjer gjennom den utviklingen som har vært de siste 4 år. Jørgen, du... Ja, altså, jeg er på. De styrer det der nede. Ja, det er bra.
Ja, litt i forbindelse med det jeg nevnte i sted, med det nye konseptet vårt Solon Neste, så har vi jo gjort litt undersøkelser. Altså, en tredjedel av de vi har spurt, de ønsker seg en sånn bofellesskapsløsning. Men det handler ikke alltid om at det skal være type vindmøllebakken med de små leilighetene. Det er kvalitetsboliger, ja, men folk ønsker seg det fellesskapet. Så jeg tror det er viktig å ha med seg det at det finnes utrolig mange varianter her, og det er markedet som kommer til å svare litt på det, og det er jo vår oppgave å finne den nisjen til det prosjektet som passer til. Altså her er det mange forskjellige konsepter. Vi har ett av de. Jeg hører dere snakker om at man kan redusere boligen i forhold til fellesarealen, men er det noen normer for det? Opererer dere med det for eksempel i Selvåg? Eller? Ja, altså vi har jo lagt til grunn en fordelingsnøkkel da, at vi skal sette av x antall kvadratmeter per bolig. Det begynte med 3 kvadratmeter, og etter hvert som prosjektene våre har økt i størrelse, og det viktigste grunnen til at vi har økt prosjektene våre i størrelse, det er jo for å få ned månedskostnaden, for vi holder fast på det at det skal være en bemanning der, for det er det som våre kunder setter mest pris på. Og så er det også selvfølgelig byggekostnaden og salgsprisen. For å få den ned, så må vi også tenke store prosjekter. Ja. Og da er vi inne på det. Hvor store prosjekter må det være? Fordi vi ser jo, vi har jo noen bofellesskapsløsninger, prosjekter som er nede i 20 boliger, og da snakker vi jo ikke mange. Dere er vel kanskje 100, og du også viste frem større prosjekter her. Hvor mange bør man være for at ikke dette her skal bli vanskelig? Ja, Christian? Vi har jo prosjekter fra egentlig 32 til 1800, ja. Så det kan variere veldig, og det varierer egentlig mest fra det som utbygger gjør i forarbeid på hva tilbyr prosjektet. Hva skal de få, og når begynner man i reisen? Så det, størrelsen kan variere utifra tilbudet prosjektet tilbyr, egentlig. Ok, Jørgen? Ja, nei, jeg tror vi har satt en kritisk masse på ca. 50 boliger, hvis du skal klare å forsvare den kostnaden det å bygge de fellesarealene. Og det er kostnaden, men også den sosiale biten, for det har jeg hørt fra at det blir litt lite og kanskje litt kleint hvis man er for få. Det er vanskelig å få dette sosialt til å fungere også, så jeg vet ikke, Søren, har du noen kommentarer? Jamen, jeg tror det er viktig, nå har vi snakket veldig ulike konsepter her, jeg tror det er overskriften på det, er liksom, at man tør jobbe mer brukerorientert, at man spidser et koncept mod en konkret målgruppe. Jeg tror aldrig, vi får en løsning, hvor det er, nej, men det der er løsningen på fællesarealer i alle projekter i hele Norge. Og det er heller ikke målet at komme derhen. Vi må jobbe mere brugerorienteret, og de vi har rettet vores koncept mod er young professionals, altså unge i job. Og jeg tror, det fungerer veldig godt, fordi Selvåg Plus fungerer for andre målgrupper osv. osv. Så jeg tror, det er vigtigt det med, at man tør at spidse et koncept og tage nogle valg og nogle fravalg. På Ølven bliver det 2/3, altså næsten 70% fællesareal indad i et kollektiv. Så det er jo en vældig høj andel, og det fungerer, tror vi, for den målgruppe, og der er andre, hvor det ikke havde fungeret. Så det tror jeg ligesom er det vigtigste. Ja. Jeg synes du er inne på noe som er veldig interessant å diskutere i forhold til målgruppe. Vi har jo tatt utgangspunkt og kaller vårt konsept livsstilskonsept. At det er aldersuavhengig, vi ønsker å nå mange målgrupper. Og det som er veldig viktig, vi har hørt på noen litt sånn andre innlegg på Arendalsuka i forhold til eldre og boligløsninger for eldre i fremtiden. Vi lager ikke et seniorkonsept, men vi ser at det favner veldig godt for de som ønsker en bolig livet ut. Men det er jo klart at noe av det som gjør at de trives godt, er at vi har unge, og da må vi prøve å tilpasse oss de samtidig. Og på den måten så kan vi på en måte få enda mer ut av det, og gjøre at vi på en måte lykkes i vårt salgsarbeid. Var det noen flere? Ja. Ja, jeg kan støtte det. Og det vi så i Vindmøllebakken er jo at det er en veldig sånn spredning i alder fra 25 til 82. Og det er jo en sånn drøm, det å få til en sånn aldersfordeling. Men vi ser nok at det er litt sånn, kan si, aktive eldre trekker nok litt ekstra til de prosjektene der ungene har flyttet ut og så videre. Ja, og jeg har jo at en rapport fra Prognosesenteret også, de har jo spørreundersøkelser om dette med bofellesskap og hvem som ønsker det, og det er jo da den eldre gruppa som er mest interessert i, følge dem i alle fall, så jeg vet ikke, stemmer det i forhold til hva dere opplever av deres prosjekter? Nå har du hatt en annen målgruppe, ikke sant, men skal vi se Christian først? Ja, jeg ser at utleieprosjekt blir mer og mer populært for å ha hjemme, for de har et større behov. Etter covid så kom det en enorm ensomhetsbølge for studenter. 51% av studenter i Norge var ensomme. Hvordan ønsker de å bo når de skal inn i sin første bolig? Og hvordan ønsker de å bo når de skal leie? Så det er et stort sprik på det. Christian?
Ja. Ja, det jeg ser, det det at en eldregarde som i hovedsak ønsker det. Og det kanskje byen vi 20.000 innbyggere og så videre, og det passer i den type by, også fordi at vi en bakkeby i nordvend skråning der kun et lite areal flatt. Det har noe med hvordan du kan legge til rette for din egen alderdom, og den kan være fra du 65 pluss, men den kan også være fra du 80 pluss. Du skal bo lenger hjemme, og du ser ikke bare på boligen, men også omgivelsene. Sånn at plassering av prosjektet, beliggenheten i området i byen din, også viktig i forhold til hvordan målgruppe er det du treffer. Ja. Ole Jonny. Unnskyld, Geir Jonny. Ja, jeg tenker det at hvis ikke du har konkrete seniorkonsept, så er det vanskelig å treffe. Altså, du får folk i alle aldre, det er selvfølgelig overrepresentert 60 pluss, men det kryper stadig nærover. En ser jo det at når folk har begynt på ungdomsskolen eller videregående skole, så er mange klar for å flytte i leilighet og gå fra eneboligen sin. Og jeg ser det at den gjør litt planmessige grep allerede i tidlig fase. Nå er det her bildet fortsatt, og det, som dere ser, så er det store gårdsrom og alle innganger. De ser det ikke der, skjønner du. Nei, du ser det ikke der, nei men da var det det. Nei, men du kan få... at den legger til grunn altså sosial bærekraft, og at du får de tilfeldige møtene allerede i planfasen, med at du sier at for eksempel alle inngangspartier skal gå via store gårdsrom, at du skal tilrettelegge for det tilfeldige møtepunktet da. Akkurat. Ja, sånne enkle... Ja, vet du hva? Nå har vi har i grunn nærmere oss slutten, men dere skal få et halvt minutt hver til å si hva mener dere er det viktigste vi kan gjøre for at flere skal heie like mye som oss på dette med akkurat disse boførene som vi trenger fremover. Søren, jeg overlater, du kan begynne. Jeg vil trekke frem to ting. Det ene, det er det, som jeg har sagt før, som går på oss selv. Altså, vi skal tørre å jobbe mer brukerorientert og skjønne, hvem vi utvikler boliger for. Og det andre, det er også, at reguleringen må følge etter. Der er nogle steder, for eksempel i Oslo Kommune, hvor vi får krav om, at vi må bygge så pass mye fællesareal, i stedet for at se på, hvilke funktioner er det, vi ønsker at have, så tager man udgangspunkt i, at vi må have x antal kvadratmeter fællesareal. Så det er sådan, jeg skjønner fra et reguleringsperspektiv, det er enklere at forholde sig til, men igen fra et byggerperspektiv, så er det lidt bakvendt at starte med resultatet, og så sige, hvad skal vi fylde det med? Kan vi ikke starte med at sige, hvad er egentlig behovet, og så designe projektet efter det? Jørgen? Ja, jeg støtter det i forhold til at vi er nødt til å ha med oss kommunen på en litt mer fleksibilitet når vi utvikler eiendommen, for det går litt på planløsningen. Vi tråkker på noen grenser i forhold til størrelser og leilighetsfordeling og sånn, så der er vi nødt til å ha med oss kommunen på en litt mer fleksibel holdning. Så jeg har lyst til å trekke fram et poeng til som vi bringer inn i vårt solo neste konsept, det er at vi må også kanskje få med oss nabolaget. Det blir litt introverte, disse bofellesskapprosjektene, men vi ønsker å innføre sånn at du kan koble også på nabolaget på fellesfunksjoner. Det tror vi kan være en nøkkelfaktor, hvert for å få litt goodwill i nabolaget. Da. Anders? Jeg tenker at vi som bransje har en stor jobb å gjøre og alminneliggjøre, og gjøre kjent disse boalternativene, disse konseptene, at det ikke de bare forbeholdt for noen gamle eller noen spesielle særegrupper, men alminneliggjøre at det finnes der ute i markedet, og så må vi som aktører være flinke og tilpasse oss og utvikle det. Det tenker jeg. Jeg synes jo utbyggere i dag er utrolig flinke til å bygge prosjekt med fellesal. Jeg er jo veldig heldig for å samarbeide med de som står her. Og jeg ser at boligkjøperne i dag har et helt annet behov, så de krever dette her når de skal kjøpe en bolig i dag. Alt annet likt så velger de et prosjekt med fellesal og fellesskapet. I ESG-bølgen så er det en ting som selger bolig, og det er S-en. Og det ett mål med det her også er jo at folk skal kunne bo hjemme lengre. 8-10 år, hvor mye er det verdt? Det er jo det folk ønsker å gjøre. Så jeg ser at presset kommer fra boligkjøperen, og så har man flinke utbyggere som virkelig tilrettelegger seg det. Ja, og jeg tror det er noe av det viktigste, altså at en tilrettelegger før innflytting, og tilrettelegger har etablerer fellesrom, fellesarealer, men at bruken kan beboerne ta og bestemme i større grad selv, men at den har dannet et fundament da før innflytting og lagt til rette, og så blir veien til etter innflytting og avhengig av hvem som har faktisk flyttet inn, da, om det er alderssammensetning. Ja. Og, ja. Ja, bra. Kirsten, da får du avslutte. Ja. Ja, jeg vil egentlig gå litt tilbake til min slide, den siste. Vi trenger nasjonal dugnad. Det er det jeg mener. Vi trenger finansieringsmodeller. Vi trenger Husbanken som en god
bank för att mötekomma de nya behoven som är många boenheter. Och en mycket mer flexibilitet än den instramningen som vi har sett både i Husbanken, i planverk ifrån till kommunen, så vi får plan- och reguleringsprocesser som är acceptabel. Vi måste jobba tillsammans och vi har det lite travert. Och så är jag väldigt glad för det att så många ställer upp här för det att dela lite kompetens, dela erfarenhet. Ja, vi har massa bra som passar både i Oslo för de progressiva aktiva och också i Narvik där de både kommer från utlandet och ska bosätta sig, men också en väldigt stor vuxen befolkning som står i kö och ropar efter en lägenhet med hiss. Tusen takk skal dere ha. Vi tror jeg kunne fortsatt her et par timer til, men vi må dessverre si takk for nå.